Nå er det klart for stor premiere. For første gang blir det distriktssendinger over hele Norge. For at det skal være en rakerødt sånn halvrotten fisk, som du sier, da, så må det være en god del bakterier på det. Nå må du svare på det, spør du om. Er den rødtinn eller er den ikke rødtinn fisk, du selv? Det er ikke rødtinn, da. Det er godt moden. Har dere ikke noe kjønnskvotering på folk her? Altså, ikke at dere får inn karer? Nei, langt ifra vi vil så gjerne ha karer. Det hadde vært Grepa Løgle og hatt mange kjekke... Grepa? Løgle. Grepa? Løgle. Løgle? Ja. Det er det samme, så veldig morsomt. Oh, ja. Men hvordan begynte denne tradisjonen med eta rakfisk? Ja, det begynte vel med Inger Helene, det. Gjorde det. Men noe er det som har bakt disse kaken her, egentlig? Det må vel være Inger Helene Nybråten, i hvert fall. Men hvis vi er nysgjerrige på å vete enda mer om vevetradisjoner, hva er det vi bør prate med da? Og Inger Helene. Ja, oh, hyll deg, president. Oh, hyll deg, president av Skrautvål. Ja, de... Jeg vet ikke riktig hvordan man skal oppføre seg i forhold til en president, men... Nei, du, det må jeg si. Jeg har ikke noe erfaring i heller. Du har jo bygd opp et veldig moderne industrisamfunn her på Skrautvål. Men er det du er mest stolt av hvis du skal se deg rundt her? Tja, det er ikke lett å velge, men jeg tror vel det blir skola. Der det er liv og røre og stor aktivitet. Plukka og hogge når i nød vi var. Statens i skogdrift vil helst rasera. Sian dei stel fra småfolk det vi har.